God aften, og vi åpner med en kort oppsummering av de viktigste nyhetene. Helsedirektoratet gjort det klart at man fra nyttår av kommer til i sykehussammenheng og bruker mye mer anestesi. Mongstad, han kommer ikke før 13:45. Ja, ta ikke den ironiske tonen der, unge mann. Og suger inn. Dette innslaget går langt over strekken. Og nå romjulsværet. Og statsmeteor, hvordan blir juleværet? Ja, den som bare visste det. Fra Svalbard og sørover vil et høytrykk gjøre at det blir mye mer vær på Finnmarksvidda enn det var tidligere. Fra de britiske øyer kommer et høytrykk innover og gjør at Doggerbank og Fiskebank fra kysten Lindesnes-Stavern blir langt mildere enn det tidligere har vært. Muligens noe tåke. Da skal vi kanskje se på Europakartet. Der forsvant visst det kartet ut av syn, og vi kan vel ikke regne mer med det i dag, skulle jeg tro. Kanskje vi kan se på et satellittbilde så lenge. Har vi det, ja? Ja, det ser ut som vi har teknikken imot oss i dag, men siden nå er julen. Hva med en liten julesang? Jeg kan overhodet ikke synge. Jeg husker til og med ikke første vers av Du grønne glitrende tre god morgen en gang. Men jeg tror jeg er ganske god til å imitere eller parodiere. Det sier i hvert fall Ørnulf og Kjartan. Så hvis jeg kanskje kan få prøve en liten en, et par av de typene du hadde i nyhetene her. For eksempel kringkastingssjefen. Altså, det må være helt klart at kringkastingen kan ikke sende program uten at de er direkte redigert. Altså, hvis jeg får prøve meg på Mork. Det som er helt klart, det er at innen den generelle medisin så bør man bruke mye lengre bandasjer etter operasjonen man suger inn folk. Jeg synes det er ganske bra, det sier i hvert fall gutta, og at jeg burde gjøre noe med det. Gledelig jul! Her, hjertelig velkommen alle sammen som har tatt den lange turen til midt i julen faktisk, annen juledag, for å være med oss på dette programmet her, hvor vi skal ha lek, vi skal ha prat, vi skal ha spøk, men vi skal ha masse musikk. Vi åpner allerede med Lava, solist Egil Eldøen i sangen You've Taken My Heart Away. Down is breaking, darkness is gone. Wake up shaken, I'm all alone. I heard a whisper, soft and clear. I must have dreamt that you were here. All the love that we gained, memories we can say. It seems a long time since you've been gone, and I know, babe, it won't be long. 'Cause we were meant to be together, still we live our lives apart.
to be. I count the days and I know it's true. The same bright star shines a star with you. 'Cause we were meant to be together. Still we live. Glede å ha med deg, Egil Eldrøm, som tar en alldeles så nydelig stemmeprakt. Du har ikke prøvd deg på andre sangformer? Har du prøvd deg på opera og sånt, eller? Nei. Ikke ta mikrofonen min, er du snill. Nei. Okay. Nei, jeg har aldri vært borte i det. Du har aldri det? Nei. Det er bare en ting, jeg slår meg hvis du snur deg litt rundt sånn. Du har en ring i øret her. Er du litt overtroisk, eller? Nei, egentlig ikke. Du har ikke noe med det å gjøre? Nei. Nei. Du opplever ikke liksom at... Du må gjennom et rituale før du kan opptre på show og fjernsyn og sånn? Nei. Ikke det? Bare så lenge det er på kveld, så er det greit. Du, tilbake til opera. Jeg har lyst til å presentere for deg og vårt publikum her, også gjerne, et virkelig charmerende stortalent som dessverre vi ikke har i Norge hele tiden, for hun holder til nede i Italia. Og da åpner vi veien for Elisabeth Nordberg Schultz. Gi henne en skikkelig varm velkomst her. Velkommen, velkommen. Elisabeth Nordberg Schultz, du er ikke så veldig stor, altså som nei. Operasanger er du det, men... Jeg er ikke så veldig stor, nei. Jeg trodde disse sangerne måtte være litt tjukke. Nei, sangene de blir tjukke, for de blir så sultne etter å ha sunget en hel opera. Ja, du gjør det. Ja. Så da heller de i seg kyllinger og biffer ja, og sånt? Ja, som Pavarotti, han spiser 4-5 kyllinger etter en opera. Gjør han det? Ja. Han må synge mye da, for å få ned det. Han synger akkurat det. Men gir ikke dette litt sånn resonans på en måte, akkurat som forholdet mellom piano og flygel, det blir større resonanskasse, gjør ikke det? Nei, det har ikke noe med resonansen å gjøre. Resonansen, den kommer av tomrommene opp i hodet, den. Tomrommene i hodet? Ja, det er resonanskassen til sangerne. Ja, altså... Mer tomrom, bedre stemme. Har du hørt på maten? Nå begynner jeg å skjønne hvorfor Tusenberg forsøker å synge, men det er en helt annen sak. Men det kan jo bli for mye tomrom også. Ja, det må jo litt intelligens til også for å kunne det synge. Det må det, ja. Musikalitet har med intelligensøret, har du ikke det? Ja, det har du nok. Du, vi har med oss en som skal ledsage deg i et enkelt, men veldig vakkert nummer. Hva er det egentlig? Tore Dingstad ved flygene her, og du skal fremføre for oss, Elisabeth. Vi skal synge Musettas vals fra La Bohème av Puccini. Er det en slags julesang, kanskje? Det er ikke akkurat en julesang, men operan begynner selveste julaften i Paris, så vi kan regne den som en julesang.
Vær så god, Tore Dingstad og Elisabeth Nordberg Schultz. Du tar vel plass på vanlig måte inne i vingen der, eller i buen på flyglet? Ja, for å fylle den. Prøv å fylle den. Vær så god, Puccini. Det synes som det var både masse tomrom i hodet og intelligens og musikalitet i Elisabeth Nordberg Schultz. Virkelig vakkert er det. Vi har et litt spesielt panel her i dag, for at det dreier seg litt om ritualer og tro, overtro og sånt. Og Grete Kausland, i revy- og teaterbransjen så er det vel en del sånne regler som gjelder der, er det ikke det? Altså ting man ikke må gjøre for at ikke det skal... For ellers så blir det skandal eller fiasko, er det ikke sant? Jo, det er veldig masse. Ikke plystre på scenen, blant annet. Åh, hva skjer da? Blir man jaget? Nei, det går ikke bra. Det kom vel fra gamle dager hvor det var vanlig at publikum plystret, og hvis ikke de likte det. Så hvis vi plystrer på scenen, så er vi redde for at det går ikke bra. Dette er noe skuespillere respekterer. Nei, ikke Yngvar og Tor Erik, de blåser mer eller mindre det. Men vi har en ting som vi tror på, det er kvisa til Tor Erik på nesa. Ja. Det tror jeg kunstneren var en kvise på nesa. Ja, han skal ha det før premieren. Han skal ha en kvise på nesa hvis han ikke får det da. Nei, det blir premieren utsatt da? Bank i bordet. Det er bank i bordet, ja. Ja, det har ikke skjedd. Han har alltid fått den foreløpig. Ja, ja. Ja, den tror vi på. Det tror vi på. Ja. Ja. Steffen Tangstad, hvordan er det egentlig i den hardslående delen av vår idrett og sånt? Er det litt ritualer man skal gjennom der før man går i ringen? Jeg vet jo flere som har ritualer og må gjøre spesielle ting før de går i ringen. Sånn som blant annet han som er verdensmester nå, han Mike Tyson. Mike Tyson, ja. Han vil ikke ha sokker på. Skal aldri ha sokker på. Aha. Og skal alltid ha svart bukse. Og til og med når han boksa VM-kampen, så mottok han en bot for å ha samme farge på buksa som verdensmesteren, som da hadde hatt på seg svart bukse. Og... Ja, for de skal ha forskjellige bukser. Ja. Så er det regjeringen og verdensmester som bestemmer hvilken riktig bukse. Ja, så Tyson betalte hele bot og fikk bære svart bukse. Og ellers er vel... Det er jo forskjellige ritualer. Jeg kjenner ikke til alle. Ja. Veldig mange... Du er ikke så opptatt av dette selv, du... Nei, jeg har prøvd å... Det var ikke derfor du ble slått ut, da. Kanskje det. Nei, jeg har prøvd å holde meg unna alle ritualer, egentlig, men egentlig så er jo det kanskje et ritual, det også. Ja, det er det.
Er det slik, professor Olav Bø, at dette med sånn bank i bord og ritualer og ting vi gjør, spesielt kanskje i forbindelse med julen, er det ganske utbredt egentlig? Ja, svært. Ja. Jeg tror ikke det et eneste menneske uten han på en eller annen måte har rituelle handlinger og støe seg til som skal gi en slags trygghet i hverdag og helg. Og det gir livet en annen mening enn faktisk det er noe vi stør oss til. Kan du nevne et par eksempler som er veldig sånn, eller et eksempel da, som er veldig sånn, gjelder mange mennesker? Ja, at vi har faktisk skikker fra vi står opp om morgenen til legger som kvelden som vi skal følge. Vi skal, det skal gå et mønster, og når det følger dette mønstret, da er det som det skal. Hvis det er et eller annet som bryter inn i mønstret, og det kan gjelde et høytidsmønster, det kan gjelde et dagligdagsmønster, så blir det galt. Da må vi ta oss i akt. Terje Embeland fra Humanetisk Forbund, tror du på overtro, for å si det sånn? Overtroisk er jeg ikke, men ritualer, det er noe vi trenger. Ja, hvilke ritualer har du selv? Ja, personlig, det er mange ritualer man har som for å strukturere hverdagen, men viktig er jo også disse livsritene, da. De overgangsritualene som vi har, mener bryllup, begravelse, navnefest og sånne ting som er veldig viktige for mennesker. Det er jo som regel prester som står for slike handlinger, og Gro Hovensen Bart, du er prest. Ja, jeg er prest. Ja. Jeg fungerer ikke som prest akkurat nå, nå jobber jeg i en organisasjon. Men prester har et spesielt forhold til dette med ritualer, har de ikke det? Jo, det har vi jo, i og med at vi døper barna, vi konfirmerer ungdommene, vi gifter folk, vi begraver folk. Dere skiller jo folk også. Ja, vi vil helst ikke det. Nei. Vi vil helst ikke det. Men vi er med for det også. Men dette med tro å gjøre, dette er basert i tro, ikke sant? Ja. Hvordan er det med deg, Morten Harket? Er du det man kan kalle en troende? Ja. Hva er du egentlig tro på? Jeg tror på Gud, og også at Jesus ble utsendt av Gud. Og det er for så vidt det som da kjennetegner den religionen jeg holder meg til. Det er jo i den bransjen du driver, altså popbransjen internasjonalt, så er det jo altså, ganske mange sånne litt skrudde personer som åpenbart må ha masse ritualer. Ja, nå blander vi kortene litt. Ja, vi blander kortene her nå, men... Det skal vi kanskje. Det skal vi kanskje, ja. For at dette har litt med ritualer, har litt med overtro å gjøre, kanskje? Det kan ha det. Jeg tror det er overganger der hele tiden. Altså, ja. Når noe blir som egentlig ikke burde ha noen betydning av vanlige rituelle handlinger, som blir å stå opp om morgenen og kanskje vaske deg før du gjør noe annet. Altså. Så kan det plutselig bli en overtro ved det, hvis du henger deg opp i det, og du får nærmest, ja, kanskje litt psykiske problemer da, med å ikke kunne følge, hvis du plutselig det blir fratatt. Dette, da, kan du si. Vi begynte med Grete Kausland her, som sa at det var forbudt å plystre på scenen. Vi skal se et lite eksempel på skjermen her, på en som åpenbart da, har skjønt dette poenget med rituelle handlinger. Olav Bø, er dette et eksempel på noen av de kanskje mest kjente og mest utbredte sånn bank i bordet og ikke under stig og sånt? Ja, og det er vel utbredt, vi kjenner det vel alle sammen. Det er noe av det som danskene kaller den lille overtro, og som går ut på dagliglivets problem som vi kan møte og knuse et glass og hesteskoen snur ned. Alt det som vi så nå, det hører med til dette, som er hver enkelt del tyder på uheld i dagen som kommer. Og når dette kommer så, i så rask rekkefølge, så må det bli en forferdelig dag. Mm. Hvis vi går litt mer konkret på julen, kjære prest, for å si på den måten, hva er det vi egentlig skal tro på der og ikke skal tro på, eller hva er overtro og hva er tro der? Ja, for meg som tror da, så på Gud, så
er jula det at Gud ble menneske i Jesus. Det er liksom det helt sentrale. Ja. Og har han ikke fått med seg det, og ikke ønsker å se at Gud ble menneske i Jesus, ja, så tror man ikke på den kristne. Ja, men alt dette som er rundt omkring, med grøt til nissen og sånn forskjellig. Ja, det er jo greit å ha det med. Jeg Hvorfor har det? Ikke noe særlig annet forhold til det. Det kan jo være en grei sånn... Jeg hadde kallet et ritual, men for meg har det ikke noe annet å si enn at det er en tradisjon. Ja. Tradisjon, ja. Embeland? Ja, altså, før vi diskuterer dette med overtro, så må vi kanskje prøve å definere hva overtro er for noe. Mm. Og det som er tro for en, kan jo være overtro for en annen. Og de som har vært flinkest til å karakterisere andre menneskers tro som overtro, er jo nettopp de troende selv. Tenk på for eksempel misjonærene som kommer til Afrika og karakteriserer da afrikanernes religion som overtro. Så dette er jo et veldig negativt ladet begrep som vi bruker når vi betegner noe som overtro. Olav? Jeg vil gjerne vende tilbake til det som var sagt om jula. Ja, konkret. Ja, fordi at jula er religiøs høgte, ja. Det er ingen som tviler på det, og den første del av julefeiringen vår, den er jo merkt av dette med julaften og første juldag. Og så kommer den folkelige delen, og den folkelige delen den tekker opp i seg mange ting som har eldgamle røtter og som har utviklet seg og blitt en del av en fast tradisjon, der vi ikke kan si at dette har religiøs bakgrunn, men som likevel er en del av vår julefeiring. Hvordan feirer du julen? Hva? Kom igjen, Harket, vær så god. Ja, jeg er i gang. Ja. For ikke troende så blir jo også den religiøse delen av det da en del av tradisjonen bare, vil jeg tro, altså, egentlig. Det vil da nærmest komme ned på det samme nivå som resten av grauten her, altså. Ja, jeg vil jo si at for eksempel det å gå til kirke julaften, som jo veldig mange mennesker i Norge, jeg vil jo tro at for en del av det så er det en tradisjon. Man tenker ikke over at der går man inn i kirka og går til en gudstjeneste. Altså, man tjener Gud ved å gjøre det. Jeg tror mange ikke virkelig tenker på det, men jeg tror også en god del får på en måte aktivisert, kanskje en tro. Steffen Hagstad? Jeg tror akkurat dette med at veldig mange går i kirken på julaften, og du ser at det er kanskje der det er flest mennesker i kirken, er en viss ordning på usikkerhet, egentlig, for at det er mange som er tvilere, som jeg har spurt veldig mange om, tror du på Gud? Nei, men jeg er tviler. Da har de egentlig sagt at da tror de jo egentlig. Og jeg tror at ved høytider og ved spesielle anledninger som jula da, så tror jeg at denne følelsen kommer sterkere fram, og man blir enda mer usikker egentlig, og man tar det gjerne som en unnskyldning og går i kirken, for det er tradisjon for de som er tvilere. Først Bø, også Embeland, vær så god. Altså, jeg vil bare si at det lages en ny tradisjon også. Når det går 1 million mennesker i kirke julaften, så er det et tall som har vært sterk auke i etterkrigstida, og det blir knytt sammen med lys på gravene og alle slike skikker. Går vi lenger tilbake, så var dette kanskje ikke så... Så juleskikkene forandrer seg også, og jeg tror det har lite sammenheng egentlig med den religiøse grunntonen, for den ligger under for svært mange mennesker. Embeland? Ja, jeg ser først og fremst på julen som en fellesskapsfest, og den kristne delen av julefeiringen kom jo til senere. Vi hadde jo et midtvintersblot her i Norge, for eksempel, og i antikken så hadde man Saturnalifestene, og dette er ting som senere har blitt tolket inn i en kristen sammenheng. Men for de aller fleste mennesker i dag, så tror jeg denne julefeiringen, det er noe som har med fellesskap, noe med glede å gjøre, og det er egentlig veldig lite med det kristne budskapet å gjøre. Vi trenger noe å se frem imot, lysere tider. Jeg tror du snakker på vegne av folk flest egentlig da. Altså. Jeg kan være enig i det du sier, men det er egentlig uvesentlig. Altså. Hvorvidt julen kom i kristensammenheng, kom senere, eller kom opp på en annen tradisjon, er egentlig uvesentlig. Uvesentlig. Det er uvesentlig for de som er kristne, og for de som det betyr noe for, så er julen en kristen høytid. Altså. Fordi det ikke betyr noe for, så blir det en tradisjon. Altså. Jo, men du kan si at bare for i møte går det litt grann på akkurat dette med at for de kristne så betyr det ingenting at andre sier at dette bare er en tradisjon. Sånn tolker jeg det. Ja, okay. Jeg opplever nok at når du, Embeland, sier at det var andre tradisjoner før. Ja, men hva er så farlig med det at det var andre tradisjoner før? Det er klart, Jesus ble født på et gitt tidspunkt i historien, og kom inn i historien på et gitt tidspunkt. Det kan vi liksom ikke gjøre noe med.
og det har gått 2000 år, og i løpet av de 2000 årene så har denne kristne tradisjonen fått utvikle seg. Og jeg opplever jo at den kristne høytiden, det er jo nettopp glede. Altså det er en opplevelse av noe nesten utrolig, nemlig at du kunne bli menneske. Nå er vi jo i en situasjon hvor det er over 20% av Norges befolkning som sier at det ikke knytter noe spesielt. Altså ikke har en kristen eller religiøs tro. Og disse menneskene har også behov for denne festen. Og jeg synes at kirken, når det gjelder ikke bare julehøytiden, men alle de viktige ritualene som vi alle sammen trenger, overgangsritene som jeg har snakket om, så har de vært i en monopolstilling, hvor de har klart å inntolke det deres kristne budskap inn i dette ritualet. Mens alle mennesker trenger ritualer, også alle vi som har et annet og ikke-religiøst livssyn. Sånn at kirkens monopol på dette her er det viktig på en måte å bryte. Hva betyr det monopolet? Hva er så farlig? Jeg forstår ikke helt monopolet, altså. Hvilken effekt det skal ha. For du kan ikke tvinge noen, du kan ikke gå og piske noen inn i kirken på jula. Nei, men altså, jeg tror at fordi kirken har vært det stedet, altså kirken har hatt en rekke andre funksjoner enn akkurat det religiøse innholdet. Det har vært et samlingssted for folk i det tidligere tider. Og hvis dette har noe med å monopolisere et behov som alle mennesker har. Og nå så er vi i en situasjon hvor veldig mange mennesker ikke knytter noe religiøst budskap til jula. Hvorfor går de da likevel i kirken? Fordi de har behov for et samlingssted, et tilholdssted. Alle mennesker har behov for å ritualisere på en eller annen måte. Men da tror jeg egentlig er litt for enkelt å si at den har behov for en samlingsplass. For samlingsplassen, den er vel i heimen. Folk helser i stort sett i heimene i jula. Og det er mange andre samlingsplasser også senere. Så at det ligger religiøse kjensler bak, det tviler jeg ikke på. Jeg tror ikke det er rett å si at 80%, 20% er for så vidt likegyldig hvor mange prosent. Men dette at jula kaller til å ta vare på spesielle tradisjoner, som har mye å si for oss, som er av religiøs karakter, og som er av andre typer, men som vi setter pris på, og som vi vil holde fast ved. Og en del av det er rituelle, andre er slike som går mer på det private. Jeg tror igjen på mye av det jeg sa i sted, at jeg tror det er et utspill for usikkerheten hos folk, at de møter opp i kirken, og da går vi over på dette med at jeg tror mennesker i det hele tatt trenger en eller annen kraft, en eller annen støtte. Vi har, om vi kaller det Gud, eller om vi kaller det, mange har en sånn maskot, eller man trenger et annet menneske, man trenger støtte og en kraft, og det tror jeg mennesker søker, spesielt ved høytider, hvor man blir usikker, man får en rar følelse i kroppen. Grete Kausson, du har vært taus lenge nå, for vi har snakket kanskje mye om religion, men hvordan er dette når du skal opp til å være så vital og sånt? Hvor søker du støtte og kraften da, for å si på den måten? Nei, du, det er vel ikke mer enn at du må jobbe hardt, egentlig, og så håpe at du er forberedt, sånn som jeg da ikke er nå. For jeg får helt panikk av å ikke være forberedt. Aha. Men jeg har sånne småting sånn underveis, under forestillingen, som jeg må gjøre. Som for eksempel? Jeg må ta på meg riktig rekkefølge, blant annet. Jeg må ha på meg høyre sokken på det nummeret først. Ja, på høyre fot, eller? Ja, høyre fot først. Ja. Og så videre. Jeg må altså helst slutte å være ferdig, skiftet til gutta er ferdig på et gitt tidspunkt. Ja. Da går det bra. Mm. Steffen? Jeg vil tilbake til det usikre. Ja. Det er jo usikkerheten hun refererer til. Jeg er kjempeusikker. Vi driver... Ikke at samme myk, men vi gjør en ting som er felles, og vi står på en scene på en måte og viser oss frem, og skal gjøre noe spesielt. Det er mange mennesker som ser på oss, og vi bokser da, som er de siste gladiatorer, gjerne kalt. Vi skal i ringen, og skal vi bokse mot, vi skal slåss, vil gjerne mange si. Jeg skjønner godt at du føler deg usikker hvis du står overfor Mike Tyson, men da gjør vi kanskje ikke mer ritualer, Steffen. Vel, man vet ikke, men det vi søker, alle boksere som søker, jeg tror at det 90% av, 95% av de bokserne jeg vet om, de ber en bønn før kampen, altså før en kamp, uansett. Hva slags type bønn da? Det vet jeg ikke, men vi så Spings foran kampen min, for de som så det. Han snudde seg i hjørnet og gav korset sånn og ba en bønn. Hvem han ba til, det vet jeg ikke, men veldig mange er, kanskje bedt enn selv, veldig mange er religiøse, veldig mange går i kirken, sånn søndag i Amerika er det helt forbudt å trene på gymmet, og...
Er dette spesielt utbredt i, kan du si, prestasjonsrettede deler av samfunnet, som idrett og sånn? Ja, idretten, der er det kjent. Vi kan jo se oss merkelige ting som skjer når et ishockeylag skal på banen før kamp. Og hvis vi vet hvordan det klær på seg i rekkefølge og alt dette som følger med... Det er jo rene rituelle handlingene. Vi kan tenke så skal alle bort og så slå keeperen på leggen med kølla først. Ja, nettopp. Ja. Og tenke på en langrenner som går, som har fått det for seg at den lua, den har jeg helt med. Mm. Og om den er aldri så gammel og skitten, så må jeg ha den. Og en annen som må ha skjegg som er 2-3 dager gammelt, og en som kanskje er katolikk, som når han setter stå på stillas og setter utover hopp, så gir han krosstekne for seg. Ja. Jo, men skulle ikke det være slik at det bare de som vant da fortsatte med dette her, for at de andre måtte jo da eventuelt få dokumentert at det ikke hjalp? Ja, men da er det tro bakom. Da er det tro bakom, ja. Akkurat. Og den slår ikke alltid til, men den er det. Ja. Jeg tror først og fremst disse ritualene som vi har i dagliglivet, som nå sier bank i bordet, det ligger ikke noen tro på at dette skal ha noen magisk virkning for fremtiden, men det er en måte å prøve å kontrollere det som er mest ukontrollerbart i tilværelsen, nemlig fremtiden. Altså man prøver å skape seg en trygghet gjennom sånne ritualer. Og så, det er derfor også jeg tror at sånn magi og spådomskunst og sånn har fått en oppblomstring i det siste. Fordi man er usikker på tilværelsen, den kan være vanskelig å gjennomskue, den kan være vanskelig å få kontroll over, og så henfaller man til slike enkle løsninger som magien for eksempel. Jeg tror det er litt farlig å blande for mange omgrep inn her, magi og den slags ting, og spådomskunst, omen og dette her. Disse ting som vi snakker om nå, som har en slags rituell karakter, de går på det daglige og på den nære fremtid, og de går ikke på dette som vi kan, for eksempel i jula nå, så kan vi spå hvordan julelyset brenner, vi har andre måter å spå. Vil jeg leve neste jul? Blir jeg gift til neste jul, spør de unge. Blir det god avling, spør bonden. Blir det godt fiske, spør fiskeren. Det er mange måter å spå inn i fremtiden, men det er en annen ting. Ja. Det har ikke med i rituelle handlinger. Harget, vær så god. Det blir litt gammelt på veien, dette her. Men bare for å ta et eksempel fra meg selv. Jeg er ikke redd for fremtiden. Det har i grunnen aldri vært, altså. Jeg tror fordi jeg ikke kan la være. Jeg har ikke noe valg, altså. Jeg vet. Derfor tror jeg, altså. Om jeg snur ryggen til det, så snur jeg ryggen til noe som er, altså. Det er mitt forhold til det. Jeg har ikke noe valg, rett og slett. Jeg skulle gjerne latt være av og til, altså. Jeg har jo noe av det samme, at jeg føler at jeg kan ikke la være med å tro, men jeg har en gang ikke trodd. Jeg kommer fra et miljø som ikke vil betrakte seg som kristen. Gikk det mye dårligere da, for å si på en måte? Nei, det gikk ofte. Det har ikke noe med det å gjøre, altså. Nei, men det har noe med at du... Det er en lengsel, tror jeg. Og det er noe som kommer til deg på en måte utenfor. Jeg kan ikke forklare hvorfor troen oppstod. Men det er klart det har noe med, med erfaringer å gjøre. Det har noe med hva du har opplevd, hvilke mennesker du har kommet i kontakt med. Og dette som du var inne på, Tangstad, det som... usikkerhet på en måte. At du vet ikke på en måte hva fremtiden er for noe. En gjør ikke det. Og det gjør en som barn eller som voksen. Men det er ikke redsel, men det er en usikkerhet. Ja. Det er kanskje ekstra tøft for deg i fremtiden. Ja, kall det redsel eller hva som helst, men det vi er egentlig, selv om mange sier at de ikke er det, vi er redde for å dø, eller ingen vet hva som skjer i det øyeblikk vi dør. Og det vil tilbake at vi var veldig usikre. Det vi gjør er jo noen ganger farlig. Når vi bokser og går på ringen der, så vi er jo usikre på hva som vil skje dersom, hvis om at det skulle skje noe, og det er jo det diskusjonen egentlig bunner ut i også. Vi er usikre på hva som skjer når vi dør, for når vi lever, så lever vi jo. Men etterpå vet vi ingenting. Ja, nei, altså jeg føler ikke at det med døden er et så voldsomt problem for mitt livssyn, fordi jeg tror at det finnes et liv etter fødselen og før døden, og det er et utgangspunkt som jeg synes er verdifullt og tilstrekkelig for at jeg kan skape meg et livssyn. Jeg har et liv her med mine medmennesker, og det er det viktigste for meg i mitt livssyn. Sånn at jeg det er det for meg også nå, absolutt. Ja, vi trenger ikke en sånn trygghet der oppe eller der fremme, etter døden, først og fremst, for å skape et verdifullt liv. Nei, det er her og nå. Nei, jeg har ikke noe valg, altså. Jeg tenker ikke på døden, jeg tenker ikke på livet etter døden, for det ligger i andre hender, altså. Jeg er opptatt av livet før døden på samme måte som du er, altså. Jeg tenker en god del på livet etter døden, ikke fordi at jeg er redd for å dø nå,
Men jeg har møtt døden så mange ganger, som barn, som ungdom, som 20-åring, møtt døden i form av at venner som døde, har nettopp mistet nær familie. Det er klart døden er der, og den er tøff. Og det er klart at overfor noe som er tøft, og som man ikke vet hva, hva som skjer med etterpå, så blir en usikker, jeg tror. Der er det noe med ritualen igjen. Fordi den erfaring som vi har i Human-Etisk Forbund er at veldig mange mennesker kommer til et annet livssyn enn det kristne i møte med begravelsen, den kristne begravelsen. De opplever det som en hån mot den avdøde når presten står der og kommer med et livssynsbudskap som ikke passer inn i det hele tatt. Og der er det altså at mennesker behøver andre ritualer i så viktige situasjoner som når man møter døden, enn et kristent budskap. Olav Bøe, vær så god. Ja, det er vel rett som du sier at det er mange som har det på den måten, og det må de jo få lov til. Men det er også mange, og det er vel det langt de fleste som har det på en annen måte, som faktisk levende livet har gitt uttrykk for på en eller annen måte at de vil ha det ritualet også etter døden. Så her er det spørsmålet om å akseptere rituelle handlinger, kirkelige handlinger, andelige handlinger, som en syns er det rette, eller i alle fall det retteste. Ja, og det må vi bare akseptere. Finnes det, Olav Bøe, slik at det er noen mennesker som, kan du si, blir bundet av disse ritualene, slik at de nesten får livet sitt ødelagt av det, for at de nesten ligger under ritualene? Det tviler jeg på. Jeg tviler på om de rituelle handlingene er så sterke at det blir et band. Jeg tror, i alle fall i vårt norske samfunn, og også i vår norske kirke, så er dette her såpass liberalt at vi blir ikke slavbundne av det. Det må finnes alternativer. Altså, så lenge som vi har et spesielt livssyn som dominerer i samfunnet, sånn som det gjør i dag, ut fra tradisjon, som det kristne livssynet. Og vi har en statskirke som har på mange måter stadigvæk en monopolsituasjon når det gjelder ritualene, så finnes det ikke noen valgmulighet for folk som ønsker å uttrykke sitt livssyn gjennom ritualer. Det er ikke ritualene som snakker likevel. Det er ikke ritualene som er viktige for kristendommen, egentlig. Altså. Men jeg tror det er veldig viktig for veldig mange mennesker. Det er ordet som er viktig. Ja, men da er du inne på noe annet. Det er ikke egentlig så betydningsfullt, nei. I hvert fall ikke jeg vet at presten har som oppgave, for eksempel i en bisettelse, å ikke å holde en minnetal eller skape en samling rundt et minne av den avdøde. Hans oppgave, eller hennes, er jo å forkynne. Og det er dette møtet med denne forkynnelsen i et viktig livsrite som mange mennesker opplever som støtende. Men du har jo ikke rett i at det ikke er alternativ. Du representerer nettopp et alternativ. Vi prøver å skape et alternativ. Og det andre kirkelige syn som også er et alternativ. Og du kan få lov til å la være å gi nissen grøt på lovene. Du kan la være å ha juletre. Og du kan feire jul som du vil, med det ritualen du vil. Er ikke det alternativ? Vi må prøve å skape dem. Ja, la oss bare gå et skritt videre. Det er jo ikke bare kirkene ritualer, Olav. Er ikke det? Er ikke det både i alle slags statsinstitusjoner, i alle slags samfunnsforhold, er det ikke det? Jo, visst er det det. Ja. Alle plasser overalt. Ikke minst i Stortinget og overalt i Stortinget. I Stortinget, hva vil du trekke frem som er rituelt i Stortinget, for eksempel? Ja, de har jo tenkt på den prosedyren som de har bare når de skal tale og alt dette her. Ja. Og hele Stortinget er jo fylt av rituelle handlinger. Du må ikke bryte dagsorden, eller hva de kaller det. Må ikke bryte dagsorden, nei? Nei. Nei. Så altså, alt dette, samfunnet er jo basert på at det blir en fast norm, en fast atferdsnorm, og denne normen må jo bli sanksjonert og bli godtekent, for ellers ender det i kaos. Og det er det vel kanskje innenfor disse mer religiøse handlingene også. Og derfor er høytidstradisjonene så gode, fordi at de prøver å holde på visse allment aksepterte normer. Ja, jeg vil gjerne tilbake også til det med høytidstradisjoner. Så lenge det er så mange som ønsker å gå i kirka på julaften, og også de andre høytidsdagene i jula, gjerne nyttårsaften for den saks skyld. Du opplever midnattsmesser nyttårsaften hvor det er mye folk. Og jeg tror da at det har sin grunn i et dypt følt, en lengsel hos folk og behov. Og jeg kan godt si at okay, man kan forandre disse behovene sånn etter hvert. Og du representerer da en gruppe som mener at disse behovene, disse måter å uttrykke grunnleggende sider ved menneskelivet, at det kan kanaliseres på andre måter. Og da må dere få gjøre det. Det er greit, men jeg synes ikke at du skal bruke på en måte kirka som sånn skydeskive, for vi har ingen makt i kirka.
i form av at vi bestemmer hva som skal skje. Det er klart at ved at det er såpass mange mennesker som går til kirke, at du har disse gudshusene, kirkene, du har bedehusene, det har vært en tradisjon, så har dere mye å kjempe mot. Og for, ja. Men du, er det noen, hvis jeg bare skulle spørre deg helt konkret nå i forbindelse med julen, som vi står midt oppi, liksom, hvilke sider ved julen synes du er de mest uheldige? Helt konkret. Jeg synes alt styret før jula. Styret før jul? Ja, før jul. Ja, alt dette fra midten av november. Jeg jobber nede i sentrum i Oslo. Jeg synes at det er deprimerende å gå og se på det maset og kjavet som det er. Det er en ting. Og alle disse julebordene, det så jeg jo at Olav Bøe var inne på et intervju i Aftenposten. Er det ritualer, det julebordene? Det er blitt ritualer, ja. Ja, det er vel blitt det. Ja. Det er noe nytt som har kommet til. Og alle er jo ikke like glad for det, og det hører vel egentlig ingen tradisjonell julefeiring til. Men det er liksom vårt velferdssamfunn som har fått for seg at slik skal det være, og jeg personlig har ikke særlig mye gode for det. Du er ikke noen typisk julebord-gård? Nei, men jeg vil gjerne ha et godt julekveldsmåltid, og ha det hyggelige jule. Det er snakk om å ha ting med måte, kan du si, altså. Og ofte så, det er i grunn mitt syn på det, altså, julebordene har gått langt over styr, altså. Derfor blir det feil. Det blir ikke feil nødvendigvis. Det vil bli feil, jeg tror, for en humanetiker også, altså. Det er galt å bruke og overbruke på den måten, altså. Det er en moralsk spørsmål, altså. Embeland? Ja, jeg feirer jo jul selvfølgelig som de aller fleste andre. Hvorfor gjør du det når ikke du tror på det som er hensikten med julen, da? Nei, det er det jeg prøvde å si, at jeg tror jo på den hensikten som ligger i å ha en fellesskapsfest og en felles familiefest og en fest for at vi går mot lysere tider. Dette er noe som kommer lenge før at kirken legger sin. Det har ikke noe med saken å gjøre. Det er klart det har noe med saken å gjøre. Fordi nei, jeg som kristen fra en kristen familie også, vi har et hyggelig familiesamvær. Men for oss så står dette som sentralt. Ja, og det må du selvfølgelig gjøre. Men altså, når man spør om humanetikere feirer jul, ikke sant? Så er det en selvfølge. Mange tror at bare fordi vi ikke legger den kristne budskapet til grunnlag for vår feiring, så feirer vi. Nei, jeg tror det var en fin jul, altså. Nei, men det triste er generelt, i løpet av hele året, så er det en mangel ved ditt livssyn, etter mine øyne. Det er ikke snakk om bare julen, altså. I julen så tror du ikke, du har allikevel din jul med dine nære. Det tror jeg så gjerne, og jeg tror du har en koselig jul, altså. Ja. Er det rett som jeg har hørt at humanetikerne feirer solsnu? Vi prøver å... Solsnu er jo solsnu, veldig vanskelig å feire i Norge, da. Vi vet jo når den snur, ja. Ja, vi vet det. Da gjør du det, altså. Vi prøver jo å trekke noen sammenhenger i julefeiringen med for eksempel det tidligere førkristne solvervsfesten. Mm-hmm. Dette er et, synes vi, er et hyggelig symbol som uttrykker at vi går mot lysere tider. Steffen, tror du at det, nå som det er, selv om det er nedgangstider på børs og så videre, men jeg tror i vårt... Kanskje vi kan feire snuingen på børs også, men det er noe annet. Velferdssamfunn, så tror jeg det dukker opp veldig mange forskjellige sånne ting å tro på, egentlig. Forskjellige sekter og sånt, men jeg tror at i det øyeblikket et menneske kommer hardt ut å kjøre, i det øyeblikket jeg kanskje ligger for døden og så videre, så dukker det opp plutselig, så er det mange som jeg også har hørt om, som liksom plutselig vender tilbake til dette med Gud. Kjære Gud, kan jeg få komme til deg etter døden? Hvorfor da er det så, jeg mener, da må vi begynne å snakke om, det er først i de tilfellene at man kan liksom gå ordentlig inn på diskusjonen. I velferdssamfunnet så tror jeg det dukker opp så mye rart, for det er ingen av oss som føler dette på kroppen. Ja, men vi jobber jo med dette her. Vi har jo mange samtaler med mennesker som ligger for døden, og som blir konfrontert med de viktige livssynsspørsmålene der. Og det er langt ifra sånn som man vanligvis tror, at de aller fleste mennesker da begynner å tenke på religion eller Gud. De aller fleste mennesker beholder det livssynet de har i en sånn situasjon. Og jeg tror at et livssyn er noe man utvikler i løpet av livet, altså. Det er grunnleggende verdier man får i løpet av livet. Jeg vil gjerne tilbake til rituelle handlinger, og da blir dette litt grann i utgang etter mitt syn. Ja. Og vi har jo snakket litt om disse rituelle handlingene som vi har til jul, og de som er knyttet til julefesten. Og vi har de som er knyttet til dagliglivet uten å ha sammenheng med juletrefesten. Dette med bankebordet. Ja. Hvorfor gjør vi det?
Nei, spør ikke meg, for jeg bruker ikke å banke i bordet i hele tatt. Faktisk alle mennesker gjør det. Og jeg har til og med hørt om folk som da bilene fikk det var slutt med disse trepanelene i bilene og det var plast og den slags ting, så syntes de at det var ikke lett å få til, for det var ikke det ga ikke noe sammen. Og ikke vet jeg om det hadde sammenheng med det engelske touch wood eller ikke, men det skal være tre. Skal vi se, vi begynte med teaterverden og revyskuespilleren, vi fortsatte litt med sport og var innom pop og sånt, men det jo også en annen viktig samfunnsinstitusjon som kan både dette med snuing, med banking og slike ting, så følg med på den lille saken som kommer her. Vi skal ha gleden av å lytte til Lava med Elisabeth Nordberg Schultz, og de fremfører Empty Shadows. Nyt denne kombinasjonen. Gone. I can't understand.
Meget vakkert. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha, Elisabeth Nordberg Schultz og Egil Eldøen. Det er ganske så vakkert når vi får satt artistene sammen på riktig måte. Dere ser det er litt tomt her kanskje i parleken i dag, for vi har en liten julevri, og dette er personer som liker å gjøre entré, og det er en glede å ta dem inn her. Første par ut er Toppen og Britta. Vær så god, kom inn! Det er altså de som gjør det slik at vi må opp tidlig på lørdag morgen, så ta plass her borte. Vi har også et annet par, nemlig Vibeke og Terje. Hjertelig velkommen til parleken her. Her har vi altså Vibeke og Terje med hud og hår, for jeg sitter på den måten der. Og vi må ha et tredje par her, og det er ingen annen enn Tor-Erik Gunnstrøm og Yngvar Numme. Hjertelig velkommen. Hånd i hånd kommer de inn her og passer. Takk, takk, takk. Ja, da får vi festet på mikrofonen og slikt, og det er jo en pussig kombinasjon dette her, men det er jo helt klart at den parleken vi har gående da, den, unnskyld, den har visse utviklingsmuligheter, må man kunne si. Og vi har spørsmålene klare her, og vi skal jo først få høre, hvordan jobber dere egentlig sånn? Fungerer dere sammen som profesjonelt med det? Terje og Vibeke? Ja, vi er veldig profesjonelle, vi. Det er det, ja. Så er vi gift også. Jeg liker best å være gift med henne, da. Du liker best å være gift med henne. Er du en hardere å jobbe med? Ja. Stentøff? Ja. Ja. Som en slags general, som hun selv kalte seg i et program her? Nei. Ikke det? Ja, og hvor lenge har dere holdt sammen da, Tor, Erik og Yngvar? Ja, vi har passert sølvbryllup. Har dere det? Ja. 28 år. 28 år, ja. Har det vært lykkelig år? Ja, ja. Vi deler jo ikke seng, da. Nei, det har jeg forstått. Men dere deler scene. Ja. Ja. Og her har vi to som har jobbet sammen og så vært separert en periode, og så har kommet sammen igjen. Stemmer ikke det? Mm. Jo, det stemmer. Ja. Hvordan går det? Var det en lykkelig gjenforening? Ja. Ja. Vinternetter og soloppganger på oss, stup i kvarten. Har dere problemer med å finne ut hvem det er som skal snakke i frokost? Vi har jo oppfattet det, det er det vi begge to har. Ja. Vet du hva de kaller oss? De kaller oss søstrene Hakkehjell, og det synes jeg er litt ordentlig. Ja. Vel, vel. Da skal vi altså følge reglene på vanlig måte, og mens den som, altså, det blir da Vibeke som skal ut, og Tor-Erik skal ut, og Toppen skal ut. De andre blir sittende. Går de ut, så skal vi følge med på denne. Jeg er klar og går direkte i gang med spørsmålene her, og Brita, ser du folder hendene, så er det, det har ikke noe overtro å gjøre det, er det? Jo, alt. Ja. Å, jeg er dødsovertroisk. Ja, du er det. Du er, ja, til og med sånn medium i parapsykologisk forening, er det? Tankeoverføring og knuser egg og frelser sjømenns liv. Det er veldig, ja, pinlig hvis jeg gjør det på restaurant og andre har, ikke har spist opp egg enda. Klarer du, ja, å nå måtte overføre tanker til jeg tror toppen? Det. Du tror det? Mm-hmm. Vi skal ikke gå inn på hva slags tanker det kan være, for det tror jeg ikke utfordrer her. Men altså, vi da har første spørsmål til dere. Og det er altså, din partner er helt sikkert en vinner i sitt fag, ikke sant? Men i hvilket fag ville din partner vært en sikker taper? Åh, det var vanskelig. Var det det? Ja, det var vanskelig. Hun nærmer seg til mye, med andre ord. Ja, hun er ingen, hun er ikke noen taper, vet du. Nei. En sikker taper? Ja, stor sjanse for å tape. Toppen blir bunnen, for å si sånn. Hun ville kanskje tapt hvis hun skulle være veldig ordentlig. Veldig ordentlig. Er det noe svar? Det er vel ikke noe fag å være ordentlig, er det det? Det er ikke det. Nei. Hun er AS Rot og Rør, vet du. Altså, tenker, ja, du på en sånn revisor-type eller noe sånt, da? Ja, det er vel overhovedet ikke klart seg. Ikke klart seg som revisor? Overhovedet ikke. Ok, da kjører vi igjen som revisor, kanskje? Ja. Yngvar, hvor ville Tor-Erik ramlet da, altså? Han er jo ganske fiks på mange ting, da. Ja. Glup i huet og flink med fingrene sine og ordner, ja, ting, så... Det er idrett, kan vi ikke nevne her, det er ikke noe fag. Jo, det er, altså, vi har jo en profesjonell idrettsmann her, så profidrettsutøver. Ja, ja. Ja, det er som ja, både 60 meter og 20 meter og skal vi si tyngdeløft og ja, sånn, ja, alt er, han er ikke noen idrettsmann. Alt, nei.
Han er vel anti-idrettsmann egentlig. Sånn. Så som profesjonell idrettsutøver vil han gå rett vest. Ja, han ville ikke gjort det så bra der. Nei. Hvor ville du... Hva vil du si her, Terje? Ja, nå har vi jo vært inne på det allerede, dette med økonomi da, selvfølgelig. Ja, ja det skjønner vi veldig godt. Ja, jeg ville jo sagt som banksjef, ville hun være en... Skandale. Ja, du var inne på sikkert taper. Ja, eller hun ville kanskje blitt hudflett da. Ja, det er mulig at bankene kanskje ville gått bedre, men jeg må jo si at jeg syndet litt i julen da. Jeg driver med litt fliselegging og sånn. Ja. Hun ville være en sikker... taper som flislegger. Som flislegger, altså håndverker, skal vi si det så. Håndverker, ja. Ja. Men jeg tror jeg tar en sikker taper som banksjef. Banksjef, ja. Utmerket. Og vi er til deg på spørsmål nummer to nå først, Ingmar. Ja. La oss si at dere mener dere har gjort en fremragende jobb, men kritikerne mener det stikk motsatte. Hva ville være din partners første reaksjon? Tor Erik ville nok blitt skuffet. Skuffet? Ja. Han har ikke den haken. Han har ikke sånn aggresjon i seg at han blir sinnet egentlig. Han blir skuffet og leisa. Ja. Og så vil han støtte veldig opp på meg. Hva gjør det? Forsvare meg. For det hadde vært min skyld, selvfølgelig. Ja. Ja. sterk skuffelse, men støtte deg er det et, skal vi se, hvis han er inne på noe sånt, så får han poeng for det. Hva vil du si til dette, Terje? Jeg vet ikke om dere har vært borte i den situasjonen. Med at dere har gjort en svært god jobb, synes dere, men kritikerne mener det motsatte. Nei, det er det jeg driver og tenker over. Ja. Prøver å komme på en situasjon hvor vi kan ha hatt noen form for fiasko. Vi har hjulpet deg på vei. Du lurte deg på hvordan, ja. Du lurte på hvordan Vibeck ville ta det, selvfølgelig. Ja. Da tror jeg hun ville bli litt skuffet, ja. Og jeg ville overbevise henne hele tiden om at det var ingen fiasko, selvfølgelig. Mm-hmm. Men hun ville insistere på at det var det, fordi at det hadde noen sagt at det var. Jaha, så hun ville altså... Holde på det, ja, holde på det. Være enig med kritikerne? Ja. Skifte mening og bli enig med mot kritikerne? Mot min vilje. Mot din vilje, ja. Ja, så jeg ville straks få en krangel med kritikerne. Jeg, altså. Ja, ok, men skuffelse. Altså... Hennes reaksjon er skuffelse... Hun vil endre mening og bli enig med kritikerne. Riktig. Mm. Altså, tatt det fornuft med andre og holdt deg på sin egen. Vi glemmer den. Frida, hvordan ville toppen reagere her? Hun ville nok bli litt leise inni seg, men så ville hun sagt dette har de søren ikke rett i, ville hun sagt. Aha, søren er det sterkeste hun... Ja, i dette forum. I dette forum, ja. Annen juledag, vet du. Såkalt annen juledaguttrykk. Søren, ja. Og da går vi til tredje, og da er det deg først, Terje. Ja. Det er nyttårsaften. Og din partner er innesnødd på fjellet med to kjente personer. Hvem ville din partner feire nyttår med, og hvem ville bli sendt ut i kulden for å hente hjelp? Hun ville tatt det veldig rolig og sagt at dette var jo veldig leit at det er sånn som det er, så vi legger oss like godt. Alle tre? Takk. Ja. Misforstå meg rett. Jeg mener, de andre ville bli lagt utenfor hytten, altså hun ville blitt den inne, men... Dette går jo på å finne en som hun er svært begeistret for, da, og en som hun ikke er så begeistret for. Ja, jeg skjønner det. Hun ville jo straks se, prøver å finne noen som ligner meg litt da, så jeg tenker på den som ville bli igjen. Det er veldig vanskelig. Altså hvis du hadde vært der for eksempel, du ville bli sendt ut for å lete etter hjelp. Jeg ville blitt det, ja. Det er jo et... For å være hyggelig mot meg så tror jeg hun hadde sendt den som var av hankjønn ut for å lete etter hjelp, også av praktiske grunner. Ja, hvem ville hun beholdt helt? Så da er vi enige om at du er sendt ut for å lete etter hjelp. Ja. Og så tror jeg, det må jeg innrømme, at når jeg først er her i kveld og har hørt denne nydelige sangen, så tror jeg at den kvinnelige vokalisten jeg hørte da jeg kom inn, Elisabeth, hun ville fått lov å være inne, og de ville ha diskutert og sunget og opplevd det, mens du var ute og hentet etter at. Og de ville ikke ha savnet den hjelpen i det hele tatt. Ok. Ja. Britta? Ja, du, toppen er jo så glad i å være på fjellet, men hun kunne jo aldri tenke seg å ta med seg kjente personer opp på hytta si, vet du. Ikke det? Nei. Men hvis hun, altså, dette er jo ikke så vanskelig... Jeg tror hun ville beholdt kongen, ja, så ville hun sendt ut Julio Iglesias. Aha. Ja. Kongen blir hos toppen, mens Iglesias, Julio, måtte ut og hente hjelp. Han går ut. Ja, det var... Jeg skulle likt å vite hva som foreslagte at de tre der kom på fjellet sammen. Det skulle jeg også. Olav og... Julius, så tar jeg på å si. Ja, dette er veldig vanskelig. For jeg kan ikke se for meg at jeg gikk på hytte på fjellet. Nei. Det er veldig utenkelig, egentlig.
Og i snøkav. Ja. Og da vi inne på sport og skien og dette. Han hadde kanskje tatt med seg... Ja, det bare famle blinde da. La oss tok med seg Grete og meg da, for eksempel. Ja. Hvem ville bli sendt ut etter nøkkel? Grete og jeg. Med hjelp. Grete og jeg. Grete og deg? Ja, ja. Han veldig flink til å ordne det sånn. Ja, da. Ja, da. Vi får høre om han har fantasi til å må svare så langt, ja. For de skal inn og høre, vi skal høre om de her. Langt på vei ene dette her, i mellomtiden skal vi kose oss med den her. Har fått partneren inn. Jeg må si at dere står overfor vanskelige oppgaver, men vi begynner med deg, Vibeke. Ja. Det er altså Terje som har svart på dine vegne. Hvis du da, du er jo en vinner i ditt fag, men hvis du skulle, hvilket fag tror du at du ville være en sikker taper i? Så hva ender du deg veldig dårlig til? Det er mange alternativer, det. Det er mange alternativer, ja. Som for eksempel? Tja, økonom, kanskje? Økonom, ja. Du får 10 poeng for den, for han har svart... Banksjef, nei, den sitter som et skudd, og Tor Erik, hva tror du Yngvar mener du er en sikker taper som? Å, herregud, det er mye muligheter. Er det det? Som for eksempel i et spø. Morgen du. Morgen. Jeg får ikke noe hjelp. Nei, du får ikke. Fremmed for ham, synes jeg. Ja. Ja. Hvilket yrke ville du gjort det dårlig? Bruk fantasien nå. Statsminister. Som statsminister, ja. Ja, det tror jeg burde nesten fått poeng for det. Men nå har du svart, Yngvar, her. Du har svart som idrettsmann, profesjonell idrettsmann. Sier det? Ja. Er det noe i det? Jo, det er jo noe der. Ja. Toppen. Ja, jeg vet ikke om det er noe yrke, men som heks egner jeg meg absolutt ikke. Du egner deg ikke som heks? Nei, ikke som redaktør i Se og Hør, tror jeg. Og ikke som redaktør i Se og Hør? Er det noen sammenheng der? Nei, det er et yrke. Ja, men du har jo gud for svaret. Og jeg synes i grunn jeg har svart heks, det er yrke, det Britta, du er jo det. Dessverre. Da må jeg nok avsløre for deg. Revisor! Det er vanskelig der, og vi går videre til spørsmål nummer 2. Da begynner vi med deg, Tor Erik, og... Hva er din reaksjon når dere to mener at dere har gjort en fremragende jobb, premiere? Men kritikerne mener det stikk motsatte. Hva tror han, eller hva har han sagt, er din reaksjon? Nei, først ble jeg forbannet. Ja, rett og slett. For at ikke de har skjønt hva vi driver med. Ja. Og så? Nei, så begynner jeg å grine. Grine? Ikke det? Og så... Og så, ja. Nei, men det er greit, da. Først forbannet, og så begynner å grine. Ja. Så begynner han å grine, og så må jeg trøste han. Ok, der var du inne på det. Det blir 5 poeng for deg. Det er godt, Arie. Skuffet, og at han ville back opp deg. Du får 5 poeng for den, Tore. Det er helt utmerket. Og toppen, hva er din reaksjon? Tror du, Britta, eller sinnet? Jeg blir sinnet, jeg. Og så griner jeg vel litt, jeg også, tror jeg. Mest sinnet, ja. Men du blir sint? Ja. Ja da, jeg blir sint. Ja, da, får se. Og så sier vi det at neste gang gjør vi det mye bedre. Ja, det holder. Ja, få se hva du har svart. Sint og sier søren, så du får 5 poeng for den i hvert fall. Ja, det synes jeg du har vært. Ja. Jeg skjønner ikke at det rinte. Nei, 5 poeng får du for den. Og hva vil du reagere med? I forskjell til han, eller bare sånn? Nei, som deg. Som meg, så blir jeg jo... Overrasket skuffet. Skuffet? Mm.
Er det alt? Er du... Ja, forbanna blir jeg vel. Du rett og slett? Ja. Men reagerer du? Hvordan arter det seg? Har du gått sånn inn på det? Nei, jeg har ikke røpet noe som helst. Vi får se svaret ditt, Terje, så skal vi gi poeng etter det. Det er altså skuffet, og du får da... Synes du skal få full pott på den, jeg, for det er jo riktig store. Så det får du. Og så var det da det spørsmålet som de som satt igjen her hadde litt problemer med å forstå. Det er fremdeles ikke for sent å få tilbake noen av skolepengene, Ingvar. Men Tor Erik og dere andre, vi begynner med toppen nå. Du er innesnødd på fjellet, det er nyttårsaften, og du er innesnødd med to kjente personer. Hvem vil du beholde i hytta over nyttårsaften? Hvem vil du sende ut i kulla for å hente hjelp? Det er ingen alternativ, det er bare å bare gjette. Ja. Hvem jeg ville sende ut i kulla? Ja. For ulvene? Eller? For å hente hjelp. For å hente hjelp, ja. Ja. Ja, det tror jeg måtte være Blomqvist, for hun kommer alltid ned på beina. Ja, Blomqvist ut i kulen for å hente hjelp. Blomqvist ut i kulen. Og hvem ville du være tilbake på hytta med? Mannen min, selvfølgelig. Ja. Nei, såpass. Men du har bommet fælt, skjønner du? For det Britta, hun svarte faktisk hans majestet kong Olav og... Hun ville behalde kongen. Julio Iglesias. Måtte tenkte jeg du sendte Julio Iglesias. Nå er det vel noen som skjønner hvordan jeg har i hvert fall. Vibeke? Ja, siden jeg har en kjent person ved siden av meg, så kan han bli i hytten, og så sender jeg Dan Akerø ut i kulla. Var dere jukset, eller? Nei! Det er 100% flinkt, det. Nei, en poeng for det. Han har låst deg inne på hytten med Elisabeth Nordberg-Schultz, men du får for at du sender meg ut i kulla. Hvorfor vil du sende? Hvorfor ikke? Du er jo inne i varmen hele tiden. Ja. Utmerket, 5 poeng fikk du der, og Tor Erik? Jeg har prøvd å flytte den ut, men det går ikke. Nei, det er ikke lov å jukse deg. Nei, jeg vet jo det. Nå skjønte ikke hans spørsmål så godt, han Yngvar, så du kan nesten svare hva du vil akkurat her. Ja. Du kan si, jeg spilte din rolle her da. Jeg skjønte ikke så veldig godt, jeg spurte om deg. Ja, hvilke to kjente personer? Nei, jeg ville sendt han ut. Han ut, ja. Tente hjelp. Og? For da hadde ikke kommet noe hjelp, og da kunne jeg vært igjen med Grete. Se på en kolde, da er det riktig personen. Helt utmerket. Ja, det var første runde. Vi skal ha den andre partneren ut, og i mellomtiden skal vi kose oss med den vanvittige familien Kork. Jeg mener, du er jo blitt helt fanatiker nå, Jan. Fanatiker? Ja, du eter jo grønt for snart hele døgnet. Gjør det snart, da. Det er vel like før du får kanintennet. Kanin.
men la meg bare være i fred. Jeg synes folk spiser alt for mye. De spiser og de spiser. Altså, de tenker på mat. Og så prater de om mat. Og så lager de mat, og så forsyner de. Så slafser de i seg mat igjen. Se på fatterne, mutter. Ja, men det var da som bare da. En dag, min kjære sønn, vil nok også du forstå hvor uendelig viktig det er å ta konsekvensene av de resultatene vitenskapen har kommet frem til. Og ikke minst på kostholdets område. Ja, men kan det være noe vits i å være så forferdelig opptatt av all denne spisingen av dere? Jeg skjønner ikke det, ja. Men vi øvler da, faren din, bare frebært om. Kan vi nå få matro her? Ja, da, jeg bare sa det, jeg. Herregud! Her er Dagsnytt. Alle lærere og utsatte. Det største fra det. Ta med grønt. Ha det godt, da. Og du også, ha det godt. Ikke finne på noe rot nå. Ha det godt. Ja, Janne. Jeg får vel begynne å fly hjemme, sånn jeg har lagt rot. Det rusler videre i sine merkelige tilskikkelser. Vi har da våre tre par her av forskjellig karakter tilbake, og vi spør deg først, Toppen. Dere to skal altså da på karneval utkledd som hest. Mm. Jeg først. Ja, Dalia. Ja. Du vil være altså da hodet i hesten, og hun da vil da være bakdelen, hun da. Om hun vil, spørsmålet det er... Spørsmålet er, hva tror du din partner helst vil være? Hva vil Brita helst være? Hun vil helst være fordelen. Hun vil helst være fordelen? Mm. Fordi hun... Nei, den som kommer først i mølla, den maler er også bestandig. Tor Erik, du og Yngvar i hest. Hvem vil være først deg? Yngvar. Fordi at... Han er alltid først på jobben, så er det Yngvar som snakker først, og jeg kommer etterpå med de dumme svarene. Og... Han er først på jobb om kvelden, og jeg kommer litt etter han, jo. Yngvar ja. Først. Ok, Yngvar først, klart. Ja. Vibeke? Jeg tror nok at jeg vil være først. Du vil være først? Ja. Det vil si at spørsmålet er jo hva han helst vil være. Han har vel ikke noe valg? Han ville bli satt bakerst, for å si det på den måten, da. Ja. Ja, da holder vi på det. Og... Vi går videre. La oss se bort fra sånne tradisjonelle saker som røyking og drikking og sånt, for det tar vi ikke med på TV. Men hvilket nyttårsløfte vil din partner aldri klare å holde? Å slutte å røyke. Ja. Ja, skal vi gå litt videre? Slutt å banke kona si, for eksempel, eller noe sånt? Nei, det tror jeg kommer til å fortsette med. Ja, men har du et forslag der? Nei. Jeg ber dere aldri også begynne å tenke på svarene, så ikke vi sklir helt ut der. Nei... Du skal få tenke litt til, Tor Erik. Kan jeg gjøre det? Hør om Vibeke har et svar her. Et løft han ikke vil klare å holde. Jeg vet ikke. Det er noe som han behøver å slutte med. Han er perfekt. Ja, jeg har ikke behov for å... Ikke, tror jeg. Jeg kan jo, ikke se det. Det kan jo være et løfte hvor han lover å ikke begynne med noe spesielt, da. Ja, snekkere. Snekkere. Han vil aldri klare å...
Hvis du spør Holde. Meg om det noe han ikke vil gå inn på neste år, så det å snekke. Mm. Ok, toppen. Ja, jeg har to ting. Det ene vil jeg gjerne ha sagt, og det festsigaren. Den klarer hun aldri å slutte med. Nei. Men det fikk jeg jo ikke lov til å si. Nei, men festsigaren er litt spesielt. Så ja, du sier det. Det er liksom litt festlig, jeg enig i det. Men det der å være avmenneske, det jo helt utenkelig å komme seg opp om morgenen. Akkurat, rett og slett. Det klarer ikke hun. Skal vi velge det? Ja, ja, det er liksom litt skikkeligere. Hvordan kan hun arbeide i frokost, da? Er det slutten av kvelden før? Du, hun kommer hjem klokken 12 om formiddagen, og så sier hun til mannen sin, du, var jeg med på frokost, eller? Ja, akkurat. Ja, det skal være sikkert at hun det er på scen. Tor-Erik, har du et svar nå? Ja, altså han bestemmer seg for å ikke jobbe så hardt da. Ikke jobbe så hardt? Trappe litt ned. Det vil han aldri klare å holde. Nei. Utmerket. Og da foreslår jeg at vi går da på Vibeke her nå. Når din partner flørter, hvilket dyr minner han deg mest om da egentlig? Og du mener han flørter med meg da? For han flørter jo ikke med andre. Nei, nei, men la oss si han flørter med deg da. Hvilket dyr han minner om? Ja. Ja, altså... Dette må du da presisere for ham, altså at vi har funnet ut at han, ja, flørter med meg. Ja. Da, hvilket dyr han minner deg om? Ja. Ja, det mest flatterende jeg kan finne, det er vel en tiger. En tiger? Jaha, der har vi altså en tiger, toppen. Ja, du, jeg var litt inne på samme rasen, ja. Ja, Brita minner meg mest om en tiger. En tiger. Hun kjøper blant annet sånne smykker med tiger og sånn. Når hun flørter, så er hun en tiger. Ja, ja, nå er jeg jo ikke utsatt for den flørten. Jeg har nei, ikke sett nei, nei, så ofte, nei, men noe... Nei, du, det jeg tror... Har du? Nei, jeg har ikke vært utsatt for det heller. Heldigvis, holdt jeg på å si. Men Tor-Erik, når Yngvar... Flørter med meg? Nei. Gjerne det, når han flørter. Ikke dyr mindre han er mest om. Nei, jeg har jo lyst til å si apekatt da. Ja. Da holder vi på det, kanskje. Skal vi gjøre det? Ja, skal vi gjøre det. En apekatt. Vi skal få dem inn og høre om de er enige i disse svarene. Imens skal vi se litt på den her. Komplette par her igjen, og vi går da først til deg, Terje, og spør dere to skal på karneval. Utkledd som en hest. Hvor vil du helst være? I fordelen av hesten eller i bakdelen av den? Ja, det var ikke lett. Nei. Du mener hvor hun tror jeg vil like meg best? Ja. Ja, jeg tror hun vil tro at jeg liker meg best foran. Ja. Men jeg tror at jeg liker meg best bak. Akkurat. Men du får ikke lov å være noe annet sted heller dessuten. Du har svart at Terje bak, ja. Så det får du 10 poeng for. Yngvar? Ja, jeg tror helt ærlig at Tor-Erik helst vil ha meg foran. Fordi at... Fordi at da slipper jeg å tråkke han i hælene. Det er helt korrekt svar i hvert fall. 10 poeng. Ja. Og Brita? Altså, jeg ville ikke funnet meg en plass bak. Nei. Nei, jeg ville vært foran, men jeg er sikker på at du helst ville hatt meg bak. Jaha. Ja. Men du ville helst vært? Jeg ville helst vært foran, naturligvis. Jaha. Ja. Og her har toppen svart. Svart bak, tenker jeg. Som forpart, så det er 10 poeng. Jeg sa at jeg også ville, så oh, dette ja, er et nytt type dyr. Ok, Yngvar, vi går til deg. Det bør ikke nødvendigvis være røyking og drikking, for å si på den måten, men hvilket nyttårsløfte ville du aldri klare å holde? Slik Tor-Erik ser det. Ikke røyke og... Ikke røyk og ikke, ikke melk. Nei. Ikke oboi. Nei, ikke, nei. Det var ikke noe rart å holde. Ja. Høy sånn. Slutt i showbiz. Ja, du får full pott på den. Ikke jobbe så mye. Jeg synes det er akkurat det samme. 5 poeng får du i hvert fall. 5 poeng, ja. Skal vi si 5 poeng?
Tror vi skal få korrigert dette 5 poeng, for det holder med jobben å gjøre, Brita. Ja, jeg vet at jeg ikke kunne klare å slutte å ta en festsigar. Det skjønt. Jeg får det. Jeg sa festsigaren, altså, men det var ikke lov å snakke om. For den, for jeg presset henne litt videre. Jeg synes ikke du skal få fullt, for vi skulle ikke ha dette med røyking, så du får bare 5 poeng. Og vi skulle ikke ha det, men det kan du si. Jeg skjønner jo ingen. Da snakker vi med henne. Men jeg ville tatt det som alternativ 2, det er helt klart. Det er klart det. Da skal du få 10 poeng. Jeg stoler på deg. Takk skal du ha. 5 poeng til Brita og Toppen. Det er godt å være dommer og jury samtidig her. Ja, og Terje? Ja, det er et problem, for jeg regner med at hun har sagt at jeg vil klare de fleste når jeg har bestemt meg, at jeg virkelig er karakterfast på å holde mine nyttårsforsetter. Ja. Så at hun har greid å finne fram til noe som jeg ikke greier å holde, det er interessant. Selv om det er 0 poeng, så vil jeg si at det er svaret, altså. Ja. Det er, hun har ikke funnet noe. Ja, det blir 0 poeng, for dere har rett og slett ikke forstått spørsmålet. Nei, det kunne du jo sagt før. Ja, men hvis det hadde gått på søtsaker eller hva som helst. Først så sa jeg til deg, han har ikke noe han skal slutte med. Ja, nei, jeg tror vi skal vise frem den plakatten her, for vi kan ikke stille spørsmålene mer enn 3 ganger her. Nei. Ikke snekkere, og det er altså da i appen. Så det går ikke 0 poeng, og dere har en sjanse til her. Da har vi prøvd alle 3 på den, og da begynner vi med deg, Brita. Når du flørter, hvem mener Toppen at du... Hva slags dyr mener Toppen at du da minner om? Hva slags dyr? Ja. Når du flørter. Nei, flørter. Ikke med meg. Nei, men med dyr. Med hvem som helst. Altså, med et dyr. Jeg flørter med et dyr. Nei. Å, nei. Jeg tror ikke det er nødvendig å gjøre seg dummere enn man er. Jeg prøver å la være. Ja, altså jeg flørter, og da minner jeg om et dyr. Ja. Da minner jeg om den gamle bikkja min kompis. Og du har svart Toppen? Jeg dro til litt. Jeg synes litt tiger? Sånn. Det blir 0 poeng. Terje? Ja, shit, sånn. Når du flørter. Jeg tør bare si at du... Altså, du flørter jo aldri da med andre enn Vibeke. Det var det. Men hva slags dyr minner du da om? Altså, i bevegelser og tilnærme og slike ting? Hva slags kroppsprøk har du? Siden vi da er i program, har vi ikke sagt apekatt. Du har ikke sagt apekatt, nei. Fint, da kutter vi den. Da må det bli... Den tigeren minnet meg kanskje mer om løve eller et eller annet sånt. Ja, vi godkjenner den, for tiger er det hun har sagt. Og du får 10 poeng der. Og Yngvar? Ja. Skal ikke protestere, forresten? Nei, jeg kan ikke protestere. Nei, jeg kan ikke det. Vi synes vi fikk litt for lite i forrige gang. Kom igjen, Yngvar. Ja, jeg har jo alltid hevdet at vi... Ja. Og du har svart. Papekatt, kanskje? Papekatt, ja. Det er 100% drink. Og likevel så er det altså Vibeke og Terje som har vunnet, og da må dere ta dere myggene, dere andre blir sittende og blir med meg fram hit, fordi at da fortsetter jo den mer rituelle delen av denne spørreleken. Utrolig nok at vi klarte å kåre vinnere her i dag. Men stig på her, begge to, og vi vet jo at dette foregår på den måten at dere skal inn i en labyrint, en av dere. Og hvem skulle det være, synes du, Terje? Ja, har du så mye sendetid at vi kan diskutere igjennom det, eller? Ja, du kan få tenke litt. Jeg sender han i labyrinter. Du sender han i labyrinter, så da sier vi det. Men da skal vi trekke en publikumsvinner som har muligheten til å være med på å kjempe om de 10.000 kronene. Da skal jeg ikke glemme en ting, for det kommer sikkert sårt med i dette tilfellet. Dere får 1.000 kroner hver, i hvert fall til... Det holder vel til en liten rullfilm, kanskje? Ja. Det er veldig fint. Ny produksjon straks. Ja, ny produksjon straks her. Skal dere få lov å trekke et lodd, og den av publikum som har altså dette nummeret, er så vennlig å tre frem her. Så skal vi se om ikke vi kan få en... Skal jeg trekke? Ja. Og her har vi altså nummer... 69. 69. Har vi 69 her? Her har vi 69. Hjertelig velkommen fram. Det er... God dag, god dag, god dag. Hva heter så du? Gøril Andreasen. Ja. Og har du vært i labyrint før? Nei. Men du og Terje altså skal forlate studiet her med hver sin hatt. Forslag at du tar den. Terje tar den. Og dere blir med ut den veien der. Så skal vi, Vibeke, stå tilbake her. Og vi kommer tilbake til labyrinten om en liten stund. For i mellomtiden her, Vibeke, så er det vel ikke noe grunn til å skjule for seerne. Når publikum har sett at vi har altså... Det meget, meget vakre NRKs guttekor, eller bedre kjent som Sølvguttene. Gi dem en skikkelig applaus fordi de har kommet.
I den anledning så vil jeg gjerne nesten be deg, Morten, om å ta av deg din mikrofon, og så bli med en liten tur bort til Sølvguttene, fordi at det viser seg jo at de faktisk alt har begynt å selge bra. Det er ikke bare å ha som selger bra med plater. Få låne din mikk, da. Ja, det kan vi ta med oss bort her til koret, og så får du den, så skal vi foreta en aldri så liten, vi tillater oss dette her, en aldri så liten overrekkelse da. Og det er jo hyggelig at vi kan ha Morten Harket her, som har solgt bra, Torstein Grythe. En applaus, det er altså sølvplaten til... Siden vi hadde en av de der som første... Hva sa du? Det er en bra start, altså. Det er en bra start, ja. Bra start inn i de kommersielle rekkene, kan du si. Ja, du har jo aldri vært sølvgutt, men blitt gullgutt. Jeg blir aldri det, altså. Dette er veldig hyggelig, og jeg skal bare ta en liten prat med Torstein Grythe, for du har holdt på i veldig mange år med dette. Ja, jeg har holdt på i 48 år nå. 48 år? Ja, med som dirigent for kor, men jeg har sunget i guttekor i 12 år før det. Ja, så jeg har holdt på i 60 år i guttekor. Men 48 år, hvor mange har du ledet fram til stemmeskiftet, for å si det denne måten? Ja, det er vel en 800-900 gutter, tenker jeg, omkring. Ja. Utmerket. Hva skal vi få lov til å lytte til? Hva slags sang skal vi få høre her? Ja, siden det er annen juledag, så får vi vel synge en julesang, og Mitt hjerte alltid vanker skulle kanskje passe godt. Dere har jo sunget julen inn, så nå synger dere ut også på annen juledag. Så da skal jeg passe på den for deg, kanskje. Jeg legger den bare her, så kan guttene skule litt ned på den her, mens altså, de gjør klar. Sølvguttene, dirigent Torstein Grythe, ren stemme, gutter, og syng. Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom, der samles mine tanker som i sin hovedsøn. Der er med bensel hjemme, der har mitt rosin skatt. Tusen takk til Morten Harket og Sølvgutten, som fikk altså
Morten har ikke prøvd å være sølvgutta likevel, selv om han hadde passert stemmeskiftet før debuten fant sted. Og vi skal da tilbake, Vibeke. Du sier at det er han du bruker å sende ut i labyrinter. Er det? Ja, det, de greier han bra. Han gjør det? Ja. Slags labyrinter tenker du på da? Ja, de kan være så ymse det, ja. I filmbransjen. Vi har jo da det vanlige opplegget med at det er 30 sekunder de skal klare det på, og Gøril er jo motstander, og det skal bli spennende å se. Det er flest jenter som har vunnet her, skjønner du? Ja, det er spennende. Ja. Det... Så ser vi at vi har fått labyrinten fram på skjermen, og de står klar. Gjenstanden ligger midt inne i løsningsområdet som de skal bringe med seg på 30 sekunder. Og jeg får signaler om at de er klar ute i labyrintrommet, og det er ingen grunn til å drøye dette. Vi teller ned nå. Klar, ferdig, gå! Da er vi Gøril i gang, så prøver å finne veien inn, og dette går ganske så fort, og da var de... Ikke helt enige ennå. De har ikke fått en løsning på dette her. De prøver nye veier nå. Og der altså var det Terje Kristiansen som raste inn i labyrinten. Det er 12 sekunder igjen. De kommer tilbake. De prøver. De løper nesten helt parallelt, eller symmetrisk, som jeg vil kalle det. Og nå var Terje nesten på jakt etter Gøril i stedet. 4 sekunder igjen. 3, 2, 1. Og premien vil da gå videre. 0! De har ikke klart det denne gangen, men de fortjener en skikkelig applaus. Vi skal sende en rednings... Vi skal... Ja, det var litt det var bittert, var det ikke det? Jo, det var synd, det var en ekstra vanskelig labyrint, dette. Det var litt synd for at Gøril ikke klarte også, for det er mange fine premier vi skal vise fram. Premien er likevel her. Nei, de vil jeg ikke se. Jo, nei, men vi må se det, for disse premiene her går da videre til... Det er typisk sånn julegavebord med alt sånt nødvendige varer. Det gikk dårlig, gitt. Her har vi dem inn, og gi dem en liten oppmuntring allikevel, da, selv om dere bommet her. Var det du, Terje, som raste inn i en vegg så tydelig? Kan du komme frem her så vi får bildene? Ja, jeg prøvde jo å løpe i hele labyrinten da, sammenhengende. Ja. Men det nektet veggen å gjøre. Ja. Så det var meg som bråket hvert, ja. På et tidspunkt hadde du nær kontakt med Gøril også. Var du like i nærheten av løsningen da, var det ikke det? Jeg har ikke peiling. Du har ikke peiling, nei. Var det vanskelig å finne ut igjen? Nei, det gikk greit. Nei. For jeg var jo ved utgangen her. Ja. Når det sluttet. Ja, riktig. Men da er det jo slik altså at disse premiene går da videre til vår første sending 30. januar. Jeg vil også si en ting når det gjelder parleket der. Nå har vi kjørt en liten vri her nå. Jeg vil bare invitere alle som har planer om å gifte seg fra nå annen juledag altså, og frem til 30. januar. Alle nygifte er spesielt invitert til å melde seg på i parleken. Kanskje vi kan få en morsom vri der. Og denne premien går videre, da blir det altså 20 000 kroner å kjempe om neste gang. Dere skal ha en applaus, vær så god, sitt ned og følg med i resten av sendingen her. For mine damer og herrer, vi skal prøve å kombinere litt av hvert her i et alldeles nydelig musikkstykke, skrevet av John Lennon og Yoko Ono. Den er satt over til norsk. Her kommer julen av Morten Lorentzen. Sett på videoen, for det kan hende at du har lyst til å spille den etterpå, for det er ganske vakkert. Vær så god. Se, her kommer det ringer for fred. Finn noen å dele gleden din med. De som står alene let them find warmth. Let them come in. For here comes the end. We clear our stillness. It's all for the
Det er ikke mulig å si noe mer enn akkurat etter en slik sang. Tusen takk for i kveld. Vi er tilbake 30. januar i mellomtiden. Riktig godt nyttår. Takk for i kveld. Ha det godt.